bak igjen, og så rundt på toppen, og sånn, det er jo... Men det kan jo... Hør at det er sånn snart. De må vel ikke sånn. Ikke jævnt, ja. Så mange som har vært jævnt. Blir du noen ekstra sokker med, eller? Funker det sånn at du tar av blødet, så tar han på igjen, for sånn at han... Ja. Kropp, du lurer kroppen. Ja. Da tror du at det er tørt. Ja, her er tørre sokker, ja. Ja, Brian skal jo spille et parti i morgenen. Ja. Spiller da dronningbonden da, Petter Northug, i det tredje trekket sitt. Kan du sitte på med det? Nei. Spiller B3.